pappa setter på dere armringene. Sånn, Georg. Armringene får deg til å se veldig stor ut. Også meg. Flott! Nå kan vi gå ut i vannet. Hurra! Det er første gang Georg er ved svømmebassenget. Du kan jo bare sette én fot i vannet. Kanskje du skulle prøve den andre foten? Kanskje Georg bør prøve begge føttene samtidig? God idé. Det er flott, Georg. Men du trenger ikke å plaske fullt så mye. Her kommer Katrine Kanin med lillebroren sin, Richard Kanin. Hei, Katrine! Hei, alle sammen! Richard, hold på dette brettet, så kan du øve på å sparke med beina. Georg, vil du prøve å sparke med beina? Det er bra, men prøv å ikke plaske. Store barn plasker ikke. Vi er veldig flinke til å svømme. Når Georg og Richard blir større, kan også de svømme som oss. Ikke sant, Katrine? Jo. Richard har en lekevannkanne. Hold opp, Richard. Uff da, Richard mistet vannkanna si ut i bassenget. Det er til frøken Peppa Gris. Det er meg! Mamma, kan du lese det for meg? Ja da, det er fra Elfi Esel. Pennevennen min! Hva skriver hun? Bonjour, Peppa. Comment ça va? Mamma, hvorfor snakker du plutselig så rart? Det er fransk, Peppa. Det betyr hei, har du det bra? Hva mer skriver hun da? Jeg skal hjelpe. Jaime les prinsesses et joue avec mes amis. Flinke, pappa. Jeg er ekspert på fransk. Hva betyr det? Pappa Gris pusser brillene for å se skriften klarere. Det nytter ikke. Det er bare vås. Det betyr jeg liker eventyrprinsesser og å leke med venner. Det var det jeg skulle til å si. Jeg vil også snakke fransk. Kanskje du kan snakke med Elfi Esel? Hvordan da? Telefonnummeret hennes står i brevet. Jippi! Bonjour! Est-il possible que Peppa parle à Elfi? Mamma Gris spør om Peppa kan få snakke med Elfi. Hallo? Bonjour! Bonjour! Hva skal jeg si nå, mamma? Comment ça va? Comment ça va? Ha det! Au revoir! Au revoir! Hva sa hun? Hun snakket fransk. Bonjour, Georg. Comment ça va? Peppa sier har du det bra på fransk. Dinosaur. Nei, Georg. Det er ikke fransk å snakke sånn. Pass! Peppa og Georg synes det er gøy når posten kommer. Vi har fått to brev i dag. Dette er til pappa Gris. Så spennende. Kjære herr Gris, vennligst betal regningen snarest. Hva er en regning? Det høres ikke noe morsomt ut. Nei, regninger er ikke morsomt. Mamma, er det andre brev til deg? Nei, dette er til Peppa og Georg. Wow! Et brev til Georg og meg! Vil dere komme i bursdagen min? Hilsen Zoe Zebra. Zoe har invitert Peppa og Georg i bursdagsselskapet sitt. Yippie! Nå må dere skrive et svar til Zoe for å si at dere kommer i selskapet. Kan du hjelpe oss å skrive det, mamma?
Ja da. Peppa og Georg skal skrive et svar til Zoe. Hva vil du si til henne? Kjære Zoe. Kjære Zoe? Så vet jeg ikke hva vi skal skrive. For eksempel, vi vil gjerne komme i selskapet ditt. Vennlig hilsen, Peppa og Georg. Hvilken konvolutt skal vi bruke? Den røde. Til Zoe Zebra. Og helt til slutt, frimerke. Nå er brevet klart til å postes. Her er postkassa, og her er Hasse, Susi, Pedro, Katrine og Emily Elefanten. Alle sammen poster brev. Og her er Peppa med brevet sitt. Sånn. Stakkars Pedro, kom og sitt foran du, hos meg. Sånn, er det bedre? Litt grann så, fru Gaselle. Åh! Er du også blitt kvalm, Zoe? Kanskje jeg blir kvalm om en stund. Kan jeg få sitte foran, for sikkerhets skyld? Kan jeg få sitte foran også? Jeg også! Nei, beklager, unger. Alle kan ikke få sitte foran. Glem nå det. Her er vi ved leirplassen. Ja! Ha fin camping, alle sammen! Ha det bra! Ja. Her er det vi skal slå leir. Pust inn den herlige, friske luften, unger. Ja, sånn skal det pustes. Nå setter vi opp teltene våre. Peppa og klassen hennes setter opp teltene sine. Elever, nå må hver og en av dere finne en å dele telt med. Susi, vil du dele telt med meg? Jeg har lovt å dele med Zoe. Unnskyld, Susi, men jeg har lovt å dele med Katrine. Katrine, du lovte å dele med meg. Ja. Emily, hvem vil du dele telt med? Zoe. Ok. Flott. Nå kan du dele telt med meg. Ok. Nå trenger jeg kvister til å lage leirbål med. Vi kan finne kvister. Men Pedro og jeg vil finne kvister. Ja, da kan alle gå og finne kvister. Peppa og vennene hennes samler kvister til leirbålet. Veldig bra! Dette er parken. Vi er fremme! Yippie! Mamma, hvorfor er alle bladene våte og gule? Det er høst nå, Peppa. Om høsten blir været kaldere, og bladene skifter farge. Prr, som det blåser! Vi sparker ball og holder oss varme! Ja! Min tur! Den skulle da ikke gå den veien. Vinden blåser ballen av gårde. Ballen er i andedammen. Jeg bruker den i kjeppen for å nå den. Bare litt lenge, pappa. Vær forsiktig, pappa gris. Ikke vær redd. Jeg har den nesten. Pappa, er vannet kaldt? Ja, litt grann. Vinden har blåst ballen opp av dammen. Det var flaks. Ja, det var jammen flaks. Det begynner å blåse enda mer. Hold på luene deres. Nei, vinden tok med seg lua til Georg. Så, Georg, pappa får nok tak i lua di. Fort deg, pappa! Den er i det lille treet. Jeg får klatre opp og hente den. Treet er alt for tynt til å tåle vekten din, pappa gris. Så, hvordan skal vi få lua ned? Enkelt. Jeg bare rister litt på treet. Kanskje jeg må riste litt hardere. Oi! Oi!
Peppa og Georg leker en siste lek ute før sengetid. Se, Georg! Se så mange sølepytter! Peppa og Georg har på seg gummistøvler. De vil hoppe opp og ned i sølepyttene. Peppa elsker å hoppe opp og ned i sølepytter. Georg elsker også å hoppe opp og ned i sølepytter. Se! Verdens største sølepytt! For en diger sølepytt! Peppa! Georg! Nå er badet klart! Pappa og mamma, vi fant verdens aller største sølepytt! Ja, jeg ser det! Fort opp i badet! Åh, kan vi ikke få leke ute bare litt til? Ho, ho, ho! Nei, dere skal bade nå! Bada! Ja, bading! Er ikke du og Georg søvnige? Nei, pappa. Vi er ikke søvnige i det hele tatt, vi. Om ikke Peppa og Georg er søvnige, så er jeg det. Jeg også. Før sengetid tar Peppa og Georg et bad. Peppa liker å plaske. Georg liker å plaske. Peppa og Georg liker begge å plaske. Nå er det nok plasking! Nå må dere opp og få på dere pysjene. Åh, kan vi ikke få bli i badekar bare litt grann til? Nei, nå er badet over. Nå må dere pusse tennene. Før de legger seg, pusser Peppa og Georg tennene. Georg, du blåste ikke hardt nok. Jeg vet hvordan Georg kan lage bobler. Dypp pinnen i såpen. Så tar du den opp og vifter med den. Bla-bla! Det går enda bedre hvis du løper. Bla-bla! Vent på meg! Georg synes det er gøy å lage bobler, og Peppa synes det er gøy å sprekke dem. Bobler er kjempegøy! Neimen, det er ikke mer boblemiks igjen. Pappa, mamma! Det er slutt på boblemiksen. Og det ordner vi, Peppa. Jeg har en idé. Mamma Gris, kan du hente en bøtte til meg? Ja, pappa Gris. Peppa, du henter såpe. Ja vel, pappa Gris. Og Georg, hent den gamle tennisracketen min. En bøtte, litt såpe, en tennisracket. Hva er det pappa Gris tenker på? Først må jeg ha litt vann. Så såpen. Og så var det tennisracketen. Takk, Georg. Og følg med nå. Oh, wow! Pappa Gris har lagd sin egen boblemiks. Kom igjen, alle sammen! Forsiktig, pappa Gris, så du ikke faller. Åh, det går bra. Er alle klare? Ja, pappa Gris. Da kjører vi. Dinosaur! Georg har glemt igjen herr dinosaur. Åh, Georg, du må ta bedre vare på herr dinosaur. Dinosaur! Vi er alle sammen helt sikre på at det ikke er noe mer vi har glemt igjen. Ja, pappa Gris. Teddy! Jeg har glemt Teddy. Hvor la du en Teddy da? Jeg tror det var på kjøkkenbordet. Peppa, du må lære deg å ta vare på Teddy. Teddy! Da prøver vi igjen. Alle klare? Ja, pappa Gris! Da kjører vi! Her er spiseplassen. Nå er vi fremme. Hurra! Det er herlig med sånne skogsturer.
Det er så stille og fredelig. Der er Zoe Zebra og pappaen hennes, herr Zebra postmann. Hallo, herr Zebra. Har du noe post til oss? Ingen levering i dag, nei. Jeg har fri i dag. Nei, vi skal ha piknik i dag. Vi også. Dere, hvorfor lager vi ikke en stor piknik? Ja! For en herlig piknik. Kan Georg og jeg få gå fra bordet og leke med Zoe? Ja, Peppa. Zoe, jeg har med tedden min. Jeg har med apen min. Dinosaur. Jeg har med et piknik-sett. Skal vi leke piknik?